Sånn. Hvis menneskene kan lage et menneske, så må vel jeg kunne lage meg en gilly. Jeg er ikke dum heller. Skal vi si. Sånn, da har vi blandet litt. Jo, jeg trenger jo litt av meg selv. Skal vi si. Det gjorde ikke vondt, altså. Sånn. Skal vi si. Sånn, sånn. Og så var det for denne. Oi! Oi, der er det. Dette blir bra, skal vi si. Oi! Dette blir spennende. Jeg var helt tom, jo. Det var... Nei! Ja! Jeg klarte det! Jeg klarte å lage en liten mini-meg! Nei, men... Hallo? Jeg heter for Gilly. Hva heter for du, da? Svarer jeg jo ikke, jo. Svara de filledokke! Hallå! Hallå! Äsch, lever ju inte.